Prosjektet Grønn Jyllandskorridor har som formål å skape mer klimavennlig transport fra kontinentet over Jylland og til Norge. I den forbindelse har DB Cargo nå startet et pilotprosjekt med godstransport på skinner fra Hamburg til Hirtshals. Målet er 3-5 godstog per uke. Torsdag 2. mai kom det første godstoget til Hirtshals havn, hvilket ble markert med over 100 gjester på perrongen. Thank you for the invitation to speak as a representative for Norway as today's festive event. And this is also a very important day for us. It's great. Hvorfor er vi her i Hirtshals i dag? Ja, i dag så er det en pilot som Deutsche Bahn Cargo setter opp, som skal gå fra Hirtshals og ned til Europa da. Og Hirtshals har jo utviklet en havn som stod klar i 2015, så man har jo ventet veldig lenge på at denne dagen skal komme. Så her er det mye entusiasme og stor glede for at man nå endelig er i gang med godstransport fra Hirtshals og nedover i Europa. Hva betyr dette for Vestfold fylke, Anne? Dette her er gode utviklingsmuligheter for oss. Larvik havn er en del av dette prosjektet, og det å kunne utvikle Larvik havn ytterligere, det er selvfølgelig noe vi alle ønsker. Vi har også ganske offensive aktører på Kopstad, hvor det er store planer om en godsterminal der. Så dette her betyr nye arbeidsplasser og regional utvikling for hele Vestfold-fylket.